Misjonens lokale nyheter. Ja da. Begynner med en liten, og da når jeg sier liten, så mener jeg stor overskrift i hadeland.no, som vel, man kan jo si at hvis du gidder å lese resten av artiklen etter den overskriften, da er du glad i detaljer. Overskriften er som følger: jeg må puste godt før jeg tar den. Gjøvik. Harald fant store plastbiter i hummeren. Harald Ramfjord fra Gjøvik fikk seg et skikkelig sjokk da han delte hummeren som skulle bli nyttårsmåltidet. Magen var full av plast og gummi, sjokkerende dyrevelferd og uforståelig for meg. Det er overskriften. Ja, ja. Jeg har ikke sett resten. Nei, jeg har fått med meg resten av historien, føler jeg. Det er ikke noe resten. Vi skal til Telemarksavisa, populært kalt TA, som jeg synes leverer godt også inn i 2019. Er du sikker på at det er så populært, liksom? Ja, jeg tror TA for sure. Jeg ser at han som har skrevet et leserinnlegg kaller seg for TA-leser. Oh, ok. Og dette er en fyr som bare rett og slett er litt indignert. Jeg tror han er indignert over at folk tror noe som han ikke er enig i. Ok. Og det er godt gjort å hase seg såpass mye opp at du må skrive et lite leserinnlegg om følgende. Sand er ikke gratis! Ikke alle tror eller vet at sand og grus koster penger. Veldig mange penger, faktisk. Også for dem som er med på å strø gangstier og andre veier. Folk som jobber med dette henter ut sand og grus ifra firmaer som selger dette i sandtak. Det er det ansatte som kontrollerer og veier kilo og tonn som tas ut. Og regningen blir nøye tilsendt den eller de som henter ut varen. Så sand og grus er kostbart og gull verdt for den eller de som har det. Og den er ikke gratis, om noen skulle mene noe om det. Hilsen til jeg leser. Jeg høres på å ta det ved rota, før noen har ment noe som helst om det. Det er noe som har vært ute og hentet noe sammen for å strø da, et eller annet sted, hvor han, det er ikke gratis, det er gull verdt. Riktig, riktig flott er det. Vi skal til bladet.no, og ikke overraskende, det er oppe i Trøndelag, og vi skal til Trøndring, og dette er gjennom Trøndra, så det holder altså. Litt artig. Stupfull mann kom seg ikke opp fra gulvet, ba politiet om hjelp. Festdeltakere i Stjørdal ringte om ordensmakten litt etter klokka 21.40. Ganske tidlig, også. Første juledag. Oi, oi, oi. Det her har det gått for seg. Dette begynte dagen før, det tror jeg vi kan si. Da ble politiet i Trøndelag oppringt av en festdeltaker på en privat adresse i Stjørdal sentrum. Vedkommende varslet om at kameraten var overstadig beruset. Ifølge operasjonsleder Camilla Engen i Trøndelag politidistrikt var Stjørdalingen så full at han måtte ha hjelp til å komme seg opp fra gulvet. Da vi kom til stedet hadde mannen fått summet seg, og det hele ordnet seg uten bistand fra politiet, sier Engen. Ifølge operasjonslederen vil ikke hensyn få etterspill for den beruste mannen. Nei, han gjorde jo ikke noe gærent. Han var jo... Det er jo lov å drikke seg stupfull. Ja, men det er klart, det er dumt å ikke komme seg opp fra gulvet. Det er det. Vi skal fortsette i TA, med en ny leser som mener noe annet, for i Telemark så mener lesere ganske mye. De mener litt. Her er den som bare skal være hyggelig på det nye året. Nyttige bomtips! For dem som er bommemotstandere, her er noen flotte tips. Ja. Før man kommer til bommer, registreringsstrålen, så svinger man over i venstre kjørefelt og svinger inn til høyre når man er forbi. Men vær obs på motgående trafikk. Eller, her er en smart en. Man setter på varsellysene. Alle firene lysene blinker som en ambulanse, og dem går jo gratis gjennom bommene. Ja, dette var gode tips. Og til slutt, til de som bor på Gulset og må kjøre lange omveier på Kynningveien, de kan spare opp til 15 kroner dagen. Tenk det, hilsen bensinbilbruker. Ja. Greit. Ja, nå skal vi til SA.no. Ja. Det er Sarpsborg Arbeiderblad. Meget dramatisk hendelse. Bil sperret for brøytebil på parkeringsplass. En politipatrulje måtte bistå da en bil sperret for en brøytebil på en parkeringsplass i Gjellestadveien torsdag. Det meldte politiet på Twitter klokken 09 torsdag. Da patruljen fra politiet ankom stedet, viste seg raskt at det hele var en bagatell.
Det var ikke det I forkant altså. Nei. Kjøretøyet stod parkert I enden på en parkeringsplass I Gjellstadveien og var til hinder for øvrig trafikk. Sjåføren av brøytebilen så ingen annen vei enn bistand fra lovens lange arm da brøytebilen ikke kom seg forbi bilen. Trolig snakk om en elendig parkering, opplyser SAs fotograf på stedet. Det hadde selvfølgelig full utrykning fra avisen også. Bilen ble raskt fjernet og brøytebilen kunne passere uten dramatikk. Skiltene på aktuelle bil ble tatt av politiet grunnet av skiltingsbegjæringen meldte politiet på Twitter kort tid etter hendelsen. Det var dramatisk for eieren, med andre ord. Oi, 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 det jo dramatisk for alle. Pressehuset har stått opp ned, alt mulig. Absolutt. Jeg har sluttet med en liten kontaktannonse som en mann som jeg synes både ærlig, men kanskje forventer noe mye. Godt gutt på 25 år, 1,73, 65 kilo tung, bra utseende, myk, veltrent kropp og leke. Myk og veltrent? Jep. Artig. Og leke... Oh, where bendy, bendy, flex. Yep. Okay. Og han lekelysten romantiker, søker lystige, livsglade jenter med interesse for intim brevskrivning, oljemassasje, lange forspill, lett bondage, etc. Adresse Oslo kretsfengsel. Det blir forspill I brevsform. Altså, lange forspill, det består ekstra lange forspill, for det forspillet kan fort vare igjen ett år og sju måneder, og det langt. Det lenge. Du må være glad I lange forspill. Det må du være. Få på han fant noen. Årevis. Det var det lokale